Mange tror at fotballfans lever sorgens liv, bare øl og sang og mangler perspektiv. Men du verden så feil kan de uvitende ta, at vi aldri har motgang og langt derifra. Og være fugl av band kan ofte by på problemer, og selv alene, ja du vet hva jeg mener. Om vi aldri vinner og faller i blinde, og spillerbussen velter og treneren sitter inne. Sånn kan det gå, hva gjør vi nå? Bare smil og trekk på skuldra. Om ting går litt på skrå, så finnes det en råd, for vi støtter fugla samme hva som hender. Er du i Kanarifansen og det går litt på tverke, det er noe vi støtter oss stadig får merke. Meget dårlig spill om motgang på banen, og styret legger skylda på en eller annen. Hva skal han gjøre når større renner, og lillestrøm taper og åra som brenner? Hele laget er syke og svake, men eneste trøsten er at keeperen er tilbake. Sånn kan det gå, hva gjør vi nå? Bare smil og trekk på skuldra. Om ting går litt på skrå, så finnes det en råd, for vi støtter fugla samme hva som hender. Men når sant kan sies, er det